Velkommen til denne filmen som skal handle om datasikkerhet. Jeg heter Magnus Nord, er høyskolelektor på Høyskolen i Østfold, og jeg må si at jeg har fått med meg en ekspert som har forfatter av denne boka. Han kan få presentere seg selv. Ja, jeg heter Tom Heinet, er førstelektor ved Høyskolen i Østfold og jobber med mye datasikkerhet og store interessefeltet mitt. Og vi må kalle deg en ekspert, Tom, for at, har du skrevet bok så er du ekspert. Jeg lurer på, hvem er det som egentlig står bak alle disse angrepa, hackerangrepa, sikkerhetstruslene som vi leser om i avisene? Det er jo utrolig mange forskjellige, det er mange forskjellige mål og det er mange forskjellige personer. De fleste tenker jo typisk på de tradisjonelle hackerne som de ser i filmer og som media ønsker å presentere. Veldig teknisk dyktige personer, typisk fra litt andre verdensdeler som sitter og forsøker å hacke maskiner, bruker masse teknisk kompetanse på det, og de finnes, og det er mange av de, men det er kanskje ikke de som folk flest er utsatt for. Mange av de tingene i dag som går inn under datasikkerhet er jo mer svindler enn det er hacking. Med svindler mener man at de bruker ganske enkle teknikker, og målene er ikke først og fremst å komme inn i maskinen, målet er hva de kan gjøre. Og det er ikke sikkert engang de skal inn i maskinen, de ønsker å gjøre andre handlinger. For eksempel er jo økonomi et av de store målene som blir i dag. Altså man ønsker å lure fra folk penger, enten ved at de oppgir betalingskort, at de klarer å få lurt inn i abonnementer og så videre. Det kan være at man ønsker å få et sensitiv informasjon som kan brukes til utpressing, som igjen da kan være økonomi eller handlinger. Og noen ganger kan det være rett og slett at de ønsker å få tak i informasjon om oss. Det er vel svært sjeldent at det er ukjente hackere som står bak det, men det kan være personer vi faktisk kjenner, og folk som står oss nær. For eksempel for en lærer kan dette være elever som er interessert i å finne ut hva gjør læreren på fritiden, eller komme inn i systemer og kunne endre karakterene sine. Men jeg trodde at vi hadde masse IT-løsninger rundt oss, antivirusprogrammer, firewaller, alt mulig rart rundt oss som faktisk beskytter oss mot dette, ja da. Og det har vi jo. Det finnes veldig mange gode produkter som beskytter oss mot typisk det som kjennes som virus, eller som mer formelt kalt for skadevare. Men det viser seg jo at det er ikke der den største trusselen er i dag. Så man kan se på det bildet her som illustrerer datasikkerhet veldig godt. Dette illustrerer hvordan personer i dag har datasikkerhet, også bedrifter for den saks skyld. Og alle de tekniske løsningene som man legger veldig mye fokus på, og som veldig mye av penger og ressurser går inn i, de sikrer bare en del. De illustreres veldig godt ved denne porten her. Og det er ganske vanskelig å komme forbi. De er godt lagd, og det er problematisk å klare å knekke de, for de som ikke er eksperter innen hacking. Men så er den hacken rundt da, som veldig få tenker over. Og dette illustrerer brukeren i systemene. De som faktisk kan gjøre alt med systemet, de som kan hente ut informasjon, de som kan endre innstillinger. Og hvis man klarer å lure brukeren til å gjøre disse handlingene, hente ut informasjon, sende god informasjon, i den tro om at de gjør en fornuftig handling, at dette er noe som personer de kjenner har bedt om, så har man oppnådd akkurat det samme. Man har gjort det på en mye enklere måte, men man har fått til det samme handling, så man vil gi klart med de tekniske komponentene. Så derfor så er det ikke nødvendig sånn at det å ha et antivirusprogram sikrer oss 100%, eller å ha et søppelpostfilter sikrer oss, for det kommer så mye gjennom. Og veldig mye av det som kommer gjennom spiller mye på psykologi. Vi skal komme tilbake til det senere, men psykologien er veldig sterk, det får oss til å gjøre handlinger som vi ellers ikke ville gjort. Men jeg har jo ikke så veldig mye hemmeligheter på min datamaskin, tenker jeg selv i hvert fall da. Hvorfor skal jeg være målet, lille, ubetydelige meg? Ja, det er det som de fleste tenker i dag, er at hvorfor skulle jeg være et mål? Hvorfor skulle jeg være de som blir utsatt for datasikkerhet? Eller hvordan skulle helt av disse hackerne vite om meg? Og dette er en litt farlig tanke å ha. Fordi hvis man tenker sånn, så tror man at veldig mange av farene gjelder alle andre som skulle være så mye mer interessante. Det viser seg jo at disse som står bak veldig mange av de truslene, spesielt de som går på økonomibiten, de sender jo ut disse svindlene til 100 000 av mennesker. Og så lenge du har en e-postadresse eller du har et telefonnummer, så er det nok til at du kan være et mål. De er jo ikke interessert om det er akkurat deg, men det er interessert i at det er noen som har såpass mye penger at de kanskje kan bli lurt for en 100-lapp eller 1000 kroner. Og dette med automatisering av svindler er et utrolig effektivt verktøy.
Det gjør at de kan nå så mange samtidig, og derfor så blir man utsatt også for så veldig mange svindler. Det er jo ikke sånn at en hacker eller en svindler sitter liksom og tenker etter hvem skal sende data til nå, eller hvilke skal få denne e-posten. De bare har lange lister, litt på samme måte som en telefonseller har en lang liste med personer de skal ringe til, så vil en hacker ha lang liste med e-postadresser eller telefonnummer som de skal få tekstmeldinger til, for eksempel. Og det er jo ikke sånn at man prøver å rangere disse, de bare sendes ut til alle sammen samtidig. Til motsetning da, til en telefonseller som må faktisk ta en og en telefon, så vil jo en hacker kunne sende til alle samtidig. Kanskje mer riktig å sammenligne det med de som sender ut reklame i posten. Altså de sender det ut til alle mottakere som har en postkasse i håp om at noen skal finne interesse av å kjøpe produktet. Og derfor så er faktisk alle mål. En annen ting som er veldig viktig for dette med at alle skal ha mål er at vi har så mange verktøypakker ferdig tilgjengelig, og disse teknikkene som brukes, de er så enkle, ikke nødvendigvis å komme på, men det ligger ferdig oppskrifter på nettet. Så det finnes ferdige verktøy som folk kan laste ned gratis fra nettet. Man kan diskutere lovligheten av disse verktøyene, men veldig mange av de går under påskudd av at de er til bruk for å teste egen sikkerhet. Teste sine egne systemer, teste sine egne ferdigheter rundt sikkerhet. Men det er veldig lett å bruke de samme verktøyene til å teste andre sine sikkerhet. Også hvis man går på YouTube eller Wikipedia, så finner man da disse teknikkene som er i bruk. Og dette gjør at det er så utrolig mange som har muligheten til å være svindlere eller hackere. Og der kommer igjen inn det veldig viktige poenget med at det er kjente personer som ofte gjør disse tingene. Altså hvis det er noen som har deg som faktisk mål, som ønsker å finne ut noe om akkurat deg, så er det ikke mer enn et par Google-søk som skal til, for de kan gjøre disse handlingene. Men hva er den største faren da for meg som privatperson i forhold til sikkerhet? Ja, det finnes jo mange, men hvis vi skal prøve å trekke fram noen, så vil det vel kanskje være dette med brukerkontoer, altså spesielt dette med passord og hvordan man håndterer det. Passord er alt som skal til for å få tilgang til alle mulige tjenester som deg. Så det er jo den ene. Dette med å dele informasjon på nett. Hvem blir mottaker av informasjonen? Hva kan informasjonen brukes til? Altså ting som virker uskyldig kan fort brukes i mer avanserte svindlere av svindlerne. Dette med fysisk tilgang til utstyret vårt, altså det at vi går fra en maskin uten å låse den, at vi har med oss mobiltelefon og mister den for eksempel. Det er en stor fare, og kanskje en ting som har dukket opp veldig mye senere i tid, altså falske advarsler. Falske advarsler om noe er galt, at du har et problem med maskinen, og oppskrifter på hvordan du skal fikse det. Og det er jo oppskriftene det som faktisk er svindelen. Og dette er den første av flere videoer vi lager om sikkerhet. Vi skal komme tilbake til disse temaene i flere filmer.